Litt bartrær og litt bjørner og litt Wild West. Så jeg måtte jo vise det bildet fra universitetet. Der har vi en universitetsmus. Den falt jeg veldig for, for vi har jo kanskje en tendens til å forestille oss Russland som litt sånn tungt med noen svære monumenter av Lenin og sånt noe, men her er det en mye mer lettbent statue av en liten babushka-mus som strikker på en DNA-tråd foran Genetisk institutt i Novosibirsk. Og så var vi da ute i sandfureskogene i området rundt Novosibirsk, og da har vi kommet ganske langt sør og mot steppene, så dette er altså skoger som er litt preget av et steppeklima, og som da også har en del mer kalkarter, rett og slett. Så her er vi på gulljakt etter gullslørsopp, for eksempel, i disse sandfureskogene rundt Novosibirsk. Og dette er jo faktisk arter som vi da kjenner hjemmefra, men de var jo nye for Sibir og nye for Asia, flere av disse her. Guldslørsopp, en annen art, er jo da denne her, kopperød slørsopp. Den så vi faktisk ikke på tur, men vi fikk jo påvist akkurat hvor den sto en. Dette er jo tatt, et bilde som er tatt akkurat derfra vi var faktisk. Så nå har vi litt mer data om utbredelsen av kopperød slørsopp, som er en av disse artene som er på den globale rødlista. Her hadde vi et kart fra Europa fra tidligere, som vi har lagt på prikker fra Kaukasus. Jeg tok dere med en tur til Kaukasus for et par år siden. Da fant vi den der i Kaukasus, helt i sør-østre hjørnet av Europa. Og så var det en diffus angivelse fra Sibir fra tidligere. Men nå fant vi den altså da i Altai, og så var det en natt på kongressen som viste bilder av den fra lenger øst i retning av Baikalsjøen. Så det er de røde prikkene her, som da supplerer den grove malekosten som vi brukte i den europeiske rødlisten. Vi bare antydet at denne arten antageligvis fantes østover da, gjennom Sibir. Og så viser disse prikkene at vi kanskje ikke bommet så veldig mye, men at den finnes kanskje sør til disse fjellkjedene her. Og så er den jo funnet her da, i Kaukasus også. Så det var morsomt med en ny data i lite undersøkte områder av denne den litt fokusarten da, som er med på den globale rødlista. Vi dro videre til Gorno-Altai, som da er den eneste byen i Altai-republikken. Og når du kommer til sør i Vest-Sibir, når du kommer til Novosibirsk og til Gorno-Altai, så er det stort sett to treslag som liksom er igjen. Da har Sibiredelgranen og Sibirgrana, de har stoppet opp litt lenger nord. Men så da har jeg en furu, og du har en bjørk. Så dette høres jo veldig likt ut hjemmefra, særlig på Vestlandet, hvor du ikke har gran. Så er det jo furu og bjørk som dominerer, så likhetene er jo ganske store med vår ytterkant hjemme i Norge, vår ytterkant i Vesteuropa. Så er det på en måte en annen ytterkant av dette boreale elementet. Og så er det da spørsmålet om vi fant de samme artene da, i bjørkeskogen her som hjemme. Og ja, mange av artene var de samme, men dette var en ganske fin, kalkrik, beitet bjørkeskog. Så her dukket det også opp noen ganske morsomme kalkarter. Og akkurat denne her var jo da litt morsom, for det er en sånn kalkart som vi i Europa finner i ganske varme eike-hasselskoger, lindeskoger, safransløsopp, men her vokser den også under bjørk. Og det som er litt sånn artig da, kanskje økologisk her, er jo da det at i disse sørlige delene av Vest-Sibir, før du liksom kommer til steppene, før du kommer til de store fjellene som stiger opp i Altai, så er det et forholdsvis varmt klima, kanskje tilsvarende det vi har her i Oslo, men forskjellen er jo det at det er ingen edeløvtrær her, det er ingen eikeskoger, det er ingen bøkeskoger. Men du har altså noen av disse varmekjære artene som vi kjenner fra eikebøkeskoger, de finnes faktisk her da, under bjørk, sånn som denne her. Så det var jo en klar sånn økologisk forskjell fra hjemmefra, at her har du en kalkhassel, eike, lindeskogsart som vokser under bjørk. Men vi skulle videre da inn i Altai og prøve å nå områder som da er lite berørte, som er urskogspregete. Og en måte å gjøre det på er jo da å søke seg til en av de store innsjøene, hvor man da kan ta seg innover med båt inn i det ukjente og uberørte området, hvor det ikke bor noe folk, stort sett bare bjørner.
Dette her da en innsjø da, som heter Lake Teletsko, som da 8 mil lang og ganske så dyp. Og det finns to landsbyer der, en i sør og en i nord, men ellers så det nesten ikke folk som bor langs denne innsjøen her. Framkomstmiddel, båt. Her ser vi Anders Dahlberg, som har rigget sig til med bagasjen. Der skal vi inn til den landsbyen som vi holdt hus i. Og den landsbyen, den ser vi, den ligger oppe i et hjørne. Her en av de to landsbyene langs innsjøen, så det var der vi hadde basen vår, Jailo. Og ellers hadde vi da stopp forskjellige steder. Her inne var vi, og vi hadde stopp her, og her, ikke helt i sør. Så vi brukte liksom innsjøen som framkomstmiddel. Landsbyen, den var jo da fredelig og rolig. Lite moderne å se her, ingen biler for eksempel, men ganske mye kuer. Og hvor disse kuene om vinteren, det aner jeg ikke, men om sommeren så de her, og de blir melket ute på enga. Da får jeg en liten bøtte med kraftfôr, og så blir de melket for hånd, og så blir det litt rømme og litt forskjellige melkeprodukter på oss turister. Første dagen vi kom fram, eller kvelden vi kom fram, så måtte jeg ut en tidlig morgen etterpå for å se hva vi kunne finne. Og det første jeg gikk på, det var jo da den kjære, hjemmekjente kransløshoppen. Men da med litt andre karplanter rundt, blant annet denne høstbærknappen som vi kjenner fra bed, men som her vokste vilt da på knausene rundt landsbyen der. Og kransløshopp er igjen en sånn art som de bruker som mat i Sibir. Og vi vet jo det at den har hatt en viss tradisjon i Norge faktisk også, brukt som mat, og i andre deler av Europa så brukes den mer jevnlig som en matsopp. Så vi blir jo da igjen minnet om at vi går jo forbi noen matsopper da, når vi sier at alle slørsopp, bortsett fra rimsopp, er ikke mat. Sånn ser det ut når man skur utover innsjøen fra landsbyen. Så vi var jo spent på å komme i båten og komme ut og på jakt. Og her er ekspedisjonen sluppet på beite. Her ser vi noen av ekspedisjonsdeltagerne. I midten der har vi Tanja Svetasjeva, som organiserte det hele ned til de minste detaljer på en veldig bra måte. Olga har det truffet før. Olga Morozova, som da jobber med rødsporer. Og her har vi blant annet Dimitri, som har jobbet mye i disse sandføringsskogene. Og vi har flere da forskere fra Novosibirsk da, som var med oss på turen. Og Anders Dahlberg, han har allerede rast videre i beitemarka her. Så dette var det eneste stedet hvor det da var en typisk beitemark. Altså de hadde kuer på en gård på et sånt stort delta her. Og dette var også da en veldig hotspot for rødsporer. Så her fant vi 15 forskjellige rødsporerarter, og Olga ble der resten av dagen. Det ser jo spennende ut, men det er ikke alt som er like tilgjengelig langs denne innsjøen her. Spennende, uberørte skoger, men forferdelig bratt en del av det. Når vi sier at Vest-Sibir er flatt, så er det i hvert fall dette området her det motsatte, for her er det 2000 meter rett opp. Absolutt rett opp. Det er jo en sånn sprekkedal som denne innsjøen ligger i. Da. Så disse brattområdene, de traverserte vi ikke, men vi kom jo da oppover. Her skulle vi da på urskogstur. Her ser vi skipperen vår. Han luktet olje. Her har vi fruen. Hun var da utdannet dendrolog, som hun kalte seg. Hun hadde god greie på naturen der og kunne fortelle oss om urskogen, som vi var kanskje mest nysgjerrige på, da, hvordan det var med disse uberørte skogene her. Hvordan de fungerte med branner og det hele. Og de dominerende skogtypen var da med en blandingsskog med sibirfuru mest, men også en del furu og sibiredelgran og vekslende grad av bjørk. Og sånn så det ut en god del steder. Og da lurte jo vi på hvorfor var det så åpent, hvorfor var det så engpreget. Var dette på grunn av beite av villedyr eller tamdyr? Og det fikk vi fort vite at det var det ikke. Det var ikke noe tamdyr som gikk på beite her, og det var heller ikke noe villedyr som kunne leide. Men det var rett og slett fordi det var så frodig. Dette er altså høystaude vegetasjon. Det er mye av disse åsene er preget av sandsteiner og lavabergarter, basalt særlig, som er veldig vannholdig, så det kommer ut veldig mye vann i disse skråningene, så det er fuktig næringsrikt overalt, og det blir sånn mansøy vegetasjon, så du får
åpninger i skogen som helt stabile. Så det som skjer av skogforyngelse, det skjer under trærne på siden av disse her engene. Så dette var altså en urskogstype med egentlig ganske lite av veldig gamle, eller ganske spredt med veldig gamle trær, og ganske lite av liggende død ved. Ellers så tenker man jo, forbinder man jo urskog ofte med at det veldig mye større konsentrasjoner av død ved enn det i våre produksjonsskoger eller våre kulturskoger. Men her var det faktisk ganske spredt, men til gjengjeld så var det jo samlet seg veldig mye død ved langs innsjøen som driver, da, som hadde ramlet ned fra de bratteste skråningene. Og ingen brukte dette, så det lå der bare. Så det var mye døve langs innsjøen, faktisk. Men sånn kan det se ut i blandingsskogen her. Skal ikke dvele for mye med det. Gamle trær. Det var da den største mannen, den største furua, obligatoriske. Anders klemmer et trebilde. Dette faktisk vanlig norsk furu, da, som var dannet de aller største trærne, faktisk. Men det var mange storvokste trær. Så det er nok et sånt, kan være et urskogstrekk, når de får lov å utvikle seg helt fritt. Igjen så var det furuskog på løsmasser, det vi kan kalle for sandfuruskog i litt vid forstand, som ga mest arter. For eksempel av slørsopper. Vi har fant ut 30 slørsopper på et sånt delta med furuskog. Grov furuskog, delta masser, steinmasser som har samlet opp etter flommelver. Og som et eksempel da, kan vi ta med en av disse sandfuruskogsartene her, som heter Alborufescens, den har vel ikke en norsk navn, men som tilhører gruppa rundt ullringslørsopp, men som skilles ut på små sporene. Det er sjelden overalt, vi har noen få funn i Norge, og vi fant et par funn av den her, og den var jo da også ny for Sibir-Altai-området, som en del andre arter som vi fant. Og på det delta så var det også enkelte lerketrær, og noen av de morsomme soppene da, som er eksotiske for oss, som ikke vi ikke finner hjemme, de er jo da knyttet til disse spesielle treslagene her, både til sibirlerk og noen også til sibirfuru. Men særlig sibirlerk har noen morsomme arter, og dette var da kongresssoppen, som Lenne kalte den, som var på logoen på kongressen. Ja, men denne her er flott. Turens vakreste. Og sånn ser den ut når man ser den i alle stadier. Så vi kan jo kalle den for purpurrørsopp på norsk da. Et litt sånn hakket mer eksotisk miljø da, enn det vi kjenner hjemmefra, det er da disse oreskogene. Dette er da en oreart som står ganske langt ifra våre to orearter. Dette er da en variant av grønnor, eller Alnus viridis subspecies fruticosa, som da har et stort utbredelsesområde i Sibir og over i Nord-Amerika. Og i disse her grønnorskogene så var det en del arter som nok skiller seg fra våre hjemme. Men altså, det finnes da en underart av grønnor i Europa, i Alpene, et lite område i Alpene, og så finnes denne her subspecies fruticosa, et stort område i Sibir, Nord-Amerika. Og en av de artene som virker å være knyttet til grønnor, det er denne her Lactarius alpinus, som ikke vi kjenner fra Nord-Europa, men som kjent fra Alpene og beskrevet fra Alpene, under grønnor. Og igjen så ser vi da det at en del av riskene, de er veldig spesialiserte. Vi har risker som bare går på agnbøk, vi har risker som bare går på femnålet furu, tonålet, og her kanskje det er et eksempel på en som bare går på en gruppe av orearter, nemlig de som tilhører grønnordkomplekset. Lactarius alpinus er en ganske vakkert sånn gulbrun art som ligner litt på kantarell i farve og form, for så vidt da. Kunne jo kalt den for kantarell, riske på norsk. Så var dette med bjørn da. Altså, det er jo sånn, det har vi jo lært, vi har jo bjørneforskere på NINA, og de sier jo det at bjørn ser deg, men du ser ikke bjørnen når du er på jakt etter bjørn eller er i bjørnområder. Så vi slo oss jo til ro med det, men vi fikk jo beskjed om det at vi skulle holde sammen, og vi skulle synge og brøle og alt det der når vi var i området hvor det var mye bjørn. Og en av dagene da, så gjorde vi et strandhogg. Et sted hvor det så ganske interessant ut, det var litt sånn grunnlent, det var noen små knauser fremme, og det var ganske kortvokst vegetasjon der, så jeg tenkte at dette kunne være et interessant område for sopp, med litt blanding av sibirfuru og sibiredelgran og sånt noe. Men vi skjønte jo da når vi kom i land at grunnen til at det var kortvokst, det var det at dette var bjørneområdet. Så her hadde bjørnen både soveplassen sine og også spiseplassen sine. Der lå kadaver av hjort som var spist. Så har jeg lagt på et par bjørnebilder her, men vi så jo ikke da
bjørn da. Men vi så jo ekskrementene etter den, blant annet. Så dette var ferskvare. Men siden vi da ikke så bjørn, så kan vi jo da ta med et av mine favorittbilder av bjørn da, som jeg har hengende hjemme, og som jeg alltid har sett på, og alltid drømt om å komme til urskoger i Russland med sånn bjørn. Så nå har jeg for så vidt da fått med det, selv om jeg ikke har sett bjørnen akkurat. Nei, men det er jo et herlig bilde da. Og det er et kjent bilde, det henger vel i Moskva, tror jeg, i dag, og det er et veldig kjent motiv i russisk kultur da. Ja, jeg tror vi runder av dere. Kunne jo fortsatt denne her reisa lenger enda, men vi har andre ting vi skal gjøre også. Yes, neste år.